Trøndelag har gode vindforhold. Det har gjort det godt egnet for utbygging av vindkraft. Men det største potensialet ser vi til havs. Flytende havvind har et kjempestort potensial. Flytende havvind kan man legge langt til havs, på dypt vann, der hvor det blåser mest, og dermed skåne store landområder for utbygging. Det å utnytte havvind er helt nødvendig for å nå klimamålene. Utfordringen med havvind i dag er at det er for dyrt. Men vi forsker på det her, og i forskningsmiljøet i Trondheim har vi verdensledende kompetanse innenfor flytende havvind. Utviklingen av verdens første flytende havvindturbin begynte på mange måter på Sintef og i Trondheim, hvor man gjorde en test av et konsept for den flytende havvindturbinen som heter Hywind, som er verdens første flytende havvindturbin. Man kunne tenke seg at en vindmølle, når det ble så mye, begynner å vaie sånn i sjøen. Vi utviklet reguleringssystemet som vi har gjort, sammen med forskere på Equinor, så har vi fått turbinen til å stå helt still, selv i kraftig vind. Det er nøkkelteknologi for flytende havvind. Lykkes vi med teknologi og innovasjon innenfor havvind, så kan vi utvikle en stor norsk næring knyttet til havvind. For her snakker vi om en eksport som kan bli like stor som det vi har fra olje og gass i dag. Vi står faktisk midt oppi en energirevolusjon.